Hei, og velkommen til Krokstad fritidsklubb videoarkiv. Mitt navn Erik Bogen, og nå skal jeg fortelle deg veldig kjapt hvordan dette fungerer. Måten dette fungerer på sånn her. Når jeg ferdig med å snakke, så vil neste film begynne, og når den ferdig, så begynner det enda en. Og sånn går det da. Så, sett deg godt til rette, skru opp lysstyrken, hent deg litt saft, og nyt filmene.